Er du klar for det her? Jeg er klar. Det blir veldig, veldig intenst. Jeg elsker intenst. Er det noen karer der inne som sier at de er det beste lasertag-teamet i dette bryllupet? Nei, det kan vi ikke ha noe av. Sean Bean? Hugh Jackman? Audun? Det må bli det beste utrykningslaget noensinne. Vi skal feste med en fyr, helt til han kjøper et abonnement. Jeg trenger at Kasper har det gøy. Det står fint, vi må bare finne på noe gøy. Paintball? Paintball. Vi skal spille paintball. Jeg tror jeg har skjøt noen. Er han dab, eller? Han puster jo. Full-on rominversjon! Paintball på Gullela paintball? Nei! Hva er det? Det var jo, hva er det? Det må skrive jo ned om det akkurat det som skjedde. Hva er det dere sier selv om dere fisker? Å kjenne på at vi sitter i en politibil og skal skyte aliens med laserpistoler. Bilbelte på! Ok, laserpistolene dreper aliens. Check this out.